Nå sitter jeg her med Aud Tennøy, som er forskningsleder for byutvikling og bytransport hos Transportøkonomisk institutt, og hun har en PhD i by- og regionsplanlegging. Hva slags påvirkning har byutvikling egentlig på folks helse? Det er flere måter byutvikling har påvirket helsa på, men den aller viktigste, tror jeg, det er at det er måten vi utformer byene og transportsystemet. Det påvirker jo hvor mye vi går og sykler i byen, hvor mye vi beveger oss i hverdagen. Det er det aller viktigste, tror jeg. Og så er det selvfølgelig også den at hvis man utvikler byene sånn at det blir mye biltrafikk, så blir det også mer lokal luftforurensning. Og det er jo også negativt for helsa. Og så er det en tredje ting jeg vil dra frem der som jeg tror er veldig viktig. Det er jo at når man bygger byene, og særlig når vi skal drive og fortette og transformere, da er det utrolig viktig at vi får lagt inn ordentlig med grøntområde og med aktivitetsområde i byen, der folk kan leke og spille ball og tulle og kose seg. Det er viktig for både den fysiske og den psykiske folkehelsa, tror jeg. Hvordan synes du vi ligger an i Norge i dag med denne transformasjonen til andre transportmåter enn bil? Ja, når man ser på statistikken, så går det fortsatt feil vei da. Biltrafikkmengdene øker og bilandelene øker, så det er litt interessant, for det skjer to ting på en gang. Både har man fortetting og transformasjon i sentrum, og samtidig driver man og bygger veldig mye utenfor byene fortsatt, altså i utkanten av byene, både boligområder og arbeidsplasser og handel og egentlig alt mulig. Sånn sett så har vi ikke helt, vi har blitt bedre på den fortetting og transformasjonen, det skjer mer av det, havnområder og sånne type ting, av logiske grunner. Men samtidig fortsetter vi også å bygge i områder der vi vet at det aller meste av transporten, av den daglige transporten, foregår med bil. I går på Dagsnytt 18 så var det noen politikere som sa at vi må jo kunne tåle både og. Vi må kunne bygge både i sentrum og i utkanten. Og de mente at det var en god metode for utvikling. Hva tenker du om det? Det kommer an på hva som er den politiske målet, men hvis at det man skal nå nullvekstmålet, som handler om at man ikke skal ha økt biltrafikk i byene for eksempel, så går ikke det. For alt du bygger et stykke fra byen vil være bilbasert, så det vil nesten samme hva annet man gjør, bidra til å øke biltrafikkmengdene. Fordi det er helt bilavhengig sånn man bygger der ute. Så hvis det er et mål, så er svaret nei, det går ikke, sorry.